Hei, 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 hei. Velkommen skal du være til Nilsen begravelsebyrå. Hei, hei. Vær så god og sitt. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg er her for å hente urnen etter moren min. Ikke sant. Kondolerer så mye. Skal vi se. Hva var navnet til deres mor? Berit Hansen. Berit Hansen. Det har skjedd en liten misforståelse. En misforståelse? Ja. Urnen har kommet. Ja, ferdig gravert. Og, ja, det har gått. Asken har også kommet. Ja da. Ja. Men... du skjønner det at budbilsjåføren som da skulle komme fra krematoriet med asken til deres kjære mor, han kom i fare for å forveksle denne med en sekk finkornet mel som skulle til Ånerud bakeri. Hva er det du sier nå? Finkornet mel til Ånerud bakeri? Ja, altså, asken har jo kommet til rette. Ja, bevares. Ja, Ånerud bakeri, de har upåklagelig kontroll på lagerlistene sine. Ja da. Så det skal vi ikke være redde for. Men? Ja, vi oppdaget det litt sent. Oppdaget det litt sent? Hæ? Nei, altså, du kan si cirka 20 minutter for sent. På 200 grader. Er det der, mamma? Ja, nei, altså teknisk sett så er jo dette et jubileumsbrød. For du vet, Ånerud, de fyller jo 100 år i år. Og så er det bakt i stenovn med et lite dryss rosmarin på toppen. Ja, men dette her er jo helt forferdelig! Ja, ikke sant, jeg er heller ikke veldig begeistret for rosmarin, kan du si. Nei, men, mamma er jo stekt inn i et brød! Et jubileumsbrød, takk. Kunne vært en kneip. Men du vet, Ånerud, de er storsinnet i disse dager i og med at de har et 100-årsjubileum. Så derfor har de bedt meg overrekke denne flotte gaveesken. Som du da kan bruke til mor, og hvis du ville fryse... Hæ? Fryse ned, kanskje. Så kan du det. Ja, men jeg skal da ikke fryse ned, mamma! Ja, da er jeg redd hun vil bli tørr. Stakkars, stakkars mamma. Hun som ville bli spredd utover Veslesjøen. Blant svanene og endene. Ja, men det kan vi jo. Eller det kan du jo. Du kan jo... Ja, hæ? Bryte opp mor og så mate... Jeg sa at jeg ville bli spredd utover Veslesjøen. Ikke ete opp av ender og drite utatt! Stans! Stans, mener jeg! Jeg kommer ifra Ånerud bakeri. Takk. Dette er ikke Berit Hansen. Er det ikke Berit Hansen? Det er ikke Berit Hansen. Ja, hvem er det da? Britt Jensen. Er det Britt Jensen? Det er Britt Jensen. Ja, da betyr det at i dag morges så begravet jeg en full spiselig frøloff. Ja, men hallo! Hvor er da mamma? Mamma. Ja, unnskyld, hilt på fru Hansens etterlatte.
Oi, det du som datteren hennes, Berit, ja. Ja, men det ser jeg, vet du. Det så like Berit pleide alltid å være inne. Nei, men! Hvor mamma? Hvor mamma? Mamma? Fenstadkjerka. Eller hun var der i hvert fall, da. Hva gjorde hun der, da? Nei, de hadde bestilt en diger kringle til kjerkekaffen. Nei!